midttimen og første time etter midttimen til dere som da er bak der, sitter der hjemme, så har vi da hatt en flerveistest og gått gjennom den, fordi at den er obligatorisk for alle her i Molde, som da, altså unntatt fjernstudenter. Og det er noen studenter da som ikke har lagt noe av enda, så kan ikke legge ut den foreløpig. Men så kommer vi på det at det jeg kan gjøre, er at før påske så kan jeg legge ut både den med og uten kryss. Altså legge ut flerveistesten med og uten kryss. Og så gjør jeg, vi skal også ha en flerveistest til, knyttet til revisors rammebetingelser. Og så gjør jeg samme med den, for jeg tror vi skal ha den før påske. Jeg legger den ikke ut hvis vi skal ha den etter påske. Så da kan dere jo ha alternativ påskekrim, sant? Ingen premie, ja. Nei, jeg har spist opp all marsipanen selv. Sikkert i løpet av påska. Ja, nei, men da vet dere det. Så jeg skal legge ut sånn slik at dere kan eventuelt repetere det i løpet av påska. Men så tar jeg bort den da, for at vi skal bruke det her neste år også. Tenk til. Jo, ja. Så var det dette med revisors uttalelser og redegjørelser etter selskaps- og lovgivningen. Altså, vi var nesten ferdig med torsdag forrige uke. Og vi var kommet til fusjon og fisjon. Og det, jeg har tenkt litt på det. Jeg tror ikke det er spesielt aktuelt. Altså. Nå er jo fusjon og fisjon også tatt bort i årsregnskap. Og jeg synes vel egentlig at vi kanskje skal prøve å påvirke eksamenskomiteen. Jeg vet ikke hva tid. Men... fusjon er tatt bort, eller ikke tatt bort da, sånn, det er ikke, ja, fusjon er ikke tatt bort, men fusjon er, det gjennomgikk vi i fjor. Nei, fusjon hadde vi ikke. Og fusjon er sånn i grenseland, det hadde sjelden vært dit da. Men det, jeg tror at i denne sammenhengen her, så er fusjon og fusjon lite aktuelt. Og det var dit vi kom sist da. Men jeg bare har lyst til å repetere en liten ting med dere, og det er, altså, når det gjelder, vi har jo på en måte fire former for aksjekapitalutvidelse. Og det er jo i penger, og det er ved tingsinnskudd, og det er ved motregning, og det er ved fondsemisjon, sant? Hva var dem? Fondsemisjon. Og da kan dere se på en eksempelsamlinga. Altså, fordelen med eksempelsamlinga blant annet, det er at den har en innmari god innholdsfortegnelse på side 828-829 i den grå håndboka. 828-829 i den grå håndboka. Og poenget er at når vi har aksjeinnskudd i penger, så er det innmari uproblematisk. Og det er uproblematisk også å bekrefte det. Og den... skal vi se, jeg må bare ha litt juksing her, for å si det sånn. Den standarden, eller eksempelet som da er aktuelt der, det er jo eksempel 6.1 i det verden. Ja, 4.2 og 6.1. Ja, 4.2 er jo ved stiftelse. Er stiftelse og nydannelse og aksjekapitalinnskudd. Og 6.2 er kun... 6.1 er kun selve økning av aksjekapital. Altså, det er en bekreftelse. For det, ja, bare, det er bekreftet revisor uten noe særlig annen omstendighet. Når det snakker om tingsinnskudd, så krever det altså en redegjørelse. Redegjørelse fra styret. Både ved tingsinnskudd, ved motregning og fondsemisjon. Og da er saken den at, og kravet om den, det framgår av aksjeloven, jeg tror paragraf 2-6 i aksjeloven, der står det hvilken redegjørelse styret skal lage knyttet til det. Vi har jo mange sånne redegjørelser, jeg kunne lage eksempel på det til dere.
eller har tatt vekk noen navn, men det har ikke gjort rukket enda. Men i alle fall, det må lages en redegjørelse på en halv side, cirka. Og paragraf 2-6, si hva den redegjørelsen i aksjelova, si hva den redegjørelsen skal inneholde. Og poenget da, det er at da skal du gi en uttalelse. Da skal revisor, altså styre, gir uttalelse, revisor, styre gir redegjørelse, revisor skal gi en uttalelse. Og i det tilfellet med tingsinnskudd, så har dere eksempel på ja, skal vi se, 4-3. Ja, det, nei, vi hopper over den der. For, dette er ved stiftelse, så. Dette er ved stiftelse. Men vi kan tenke også tingsinnskudd ved utenom stiftelse. Da avgir revisor en bekreftelse av innskuddet i henhold til eksempel 6-3. Men så skal han da også angi en redegjørelse. Skal vi se. 6-4. Det blir litt. Han skal også da angi en redegjørelse. Som eksempelvis 2-1. Eksempel 2-1. Uttalt som redegjørelse, det er eksempel 2-1. Hvis det snakker om tingsinnskudd, som også kaller, unnskyld, hvis det snakker om motregning, mener jeg, ved motregning, da skal han angi en uttalelse som er vist i eksempel 3-1. Og en bekreftelse av aksjeinnskudd, slik som framgår av 6-4. Når det gjelder fondsemisjon, så er det eksempel der, det er paragraf, det er eksempel 7-1 på bekreftelse. Det var den siste av den typen fondsemisjon, eksempel 7-1. Så når det gjelder tingsinnskudd og motregning, skal styret komme med en redegjørelse. Det står i aksjelova, og så skal revisor gi en uttalelse på den redegjørelsen. Så var vi også innom dette med avtaler i henhold til aksjelovens paragraf 3-8. Og der er det også da to eksempel i eksempelsamlinga. Den 8-1 er for aksjeselskap, 8-2 er for ASA, altså aksjeselskap, allmennselskap. Og det er paragraf 3-8 som regulerer meldeplikt i de tilfeller hvor det er en avtale mellom aksjeeier og selskapet. Og som jeg vel sa til dere sist, der er det en kraftig underrapportering ved at det skulle vært rapportert mange flere sånne avtaler, men det er kun en meldeplikt, så det skal meldes til Brønnøysund. Jeg har selv gjort det i to tilfeller, meldt sånn til Brønnøysund. Bare sender meg gårde, så hører du ikke noe mer om det. Mulig vi fikk kvittering på at det var mottatt. Men der er en kraftig underrapportering. Det burde vært mange flere som meldte inn sånne avtaler. Ja, det er paragraf 3-8. Og det er klart, hvis du da kommer over noe sånn, som ikke, en avtale som ikke har vært meldt inn, så kvalifiserer det for nummerert brev. For det er et lovbrudd. Og det kan også kvalifisere for forbehold eller en presisering i revisjonsberetningen som vi skal komme tilbake til senere. Så gjelder det kapitalnedsetning. Vi hadde med oss, var også ferdig med det siste. Og der står det jo i det kapitlet, eller punkt 9 på side 829 som omhandler det. Og eksempel på, det er tre eksempler på bekreftelser.
som du kan avgi knyttet til det. Det 9-1 etter dekning av tap. 9-2 når det gjelder dekning fra bundet til innkapital, og 9-3 når det gjelder kapitalsetning vedrørende forhold til kreditorene. Det tre forskjellige 9-1, 9-2 og 9-3, de så vi så vidt på sist gang. Men så tror jeg at når det gjelder, jeg synes det holder å stoppe der egentlig på dette temaet. For dette jo også et tema som egentlig som er mer en sånn bransjekunnskap da, som opparbeides gjennom praksis, enn at det kanskje et tema i et sånn grunnleggende kurs i revisjon, da, for å si det sånn. Så det jeg tror bare forløpig med fusjon, det ganske omfattende ting med fusjonsplaner og sånn, så jeg tror at kommer det noe knyttet til det her, så tror jeg det gjelder det vi har gjennomgått til nå, for å si det sånn. Jeg synes vel egentlig kanskje godt at man kunne tatt fusjon og fusjon ut av, ut i denne sammenhengen her da, i hvert fall. For det relativt kompliserte ting med fusjonsplaner som skal godkjennes og utarbeides og godkjennes. Hvis de får tid, så kan jeg godt vise dere noen eksempel på sånne uttalelser. Jeg har blant annet gjort mange kapitalutvidelser knyttet til motregning av gjeld. Så det har jeg en god mal på. Jeg kan godt vise dere hvordan det gjøres rent praktisk. Det egentlig ganske få dokument, bare en 3-4 sider. Så det relativt fort gjort, men det må jo da bekreftes av en revisor. Og det han revisoren må sjekke før vi konverterer gjeld, det jo en, at det gjelder i reell, to, at det gjort en avtale om at dette her ikke gjelder lenger med en aksjekapital, og så punkt 3, at styret har gjort en redegjørelse i forbindelse med det her. Og dere skal få se eksempel på en sånn redegjørelse, den bare en halv side. Ok, det var det temaet der, tror jeg. Men det viktige, altså, poenget er at når det gjelder penger, så er det så ukomplisert at du trenger ikke noen redegjørelse. Mens når det gjelder tingsinnskudd og motregning, så er det såpass komplisert at det trengs en redegjørelse fra styret på at dette kan gjøres. Ja, det har også vært gjennom sånne fusjoner. Fusjoner er jo alt fra det. En mor-datter-fusjon er, altså hvis du har en mor og heleid datter, så er det innmari ukomplisert. Du trenger ikke noen revisor engang, det er bare noen. Men det må alltid når det gjelder sånne ting, kapitalnedsettelse og fusjoner, så er det kreditorvarsel. Som innebærer at du først må varsle at du har tenkt å gjøre det her, og så må det gå 2 måneder hvor kreditorene kan komme med innsigelser, og så verksetter du etter 2 måneder. Og det du må huske da, at du sender inn den endelige vedtaksgjennomføringen etter 2 måneder. Ikke glem å gjøre det, for da blir ikke fusjon. Du har en viss frist til å melde endelig fusjon. Men det som jeg sa, hvis du for eksempel hvis du har en morselskap, og du har et datterselskap som du eier 100%, så er det innmari enkelt å fusjonere dem to. Det er faktisk enklere å fusjonere en datter enn å likvidere datteren. Altså, det høres brutalt ut, men altså avvikle datterselskapet. Det er faktisk mer komplisert å avvikle selskapet enn å bare la det fusjonere inn i morselskapet. For å avvikle er litt mer komplisert, for da må det blant annet kreve forhåndsligning og sånne ting. Ok, så jeg tror vi sier oss ferdig med den der. Jeg skal kanskje prøve å foreslå en eller annen høve at fusjon-fisjon kan tas ut i denne sammenhengen her. Det holder med det vi har gjennomgått til nå. Men vi får se. Jeg tror ikke dere får det. Hvis vi får knyttet, så får dere bare slå opp etter beste emne i eksempelsamlingen på side 829, og så får dere tenke som så at det er sikkert like uventet for alle andre som dere at det her skulle komme noe knyttet til fusjon. Jeg tror nok det blir knyttet til dem vi har bak oss her. Ok, så tenkte jeg at jeg har jo også lagt ut, jeg tror jeg har lagt ut en sånn oppsummering av dette emnet her. En PowerPoint-presentasjon. Nei, kanskje ikke har gjort det for dere. Nei, jeg har en PowerPoint-presentasjon som heter, det er egentlig bare ting dere har hatt før, men som heter oppsummering av det vi har hatt til nå, skal vi se. Nei, det var lagt ut, jeg la det ut før helga, kanskje. Det er den der oppsummeringen, men kanskje ikke har lagt ut den til dere. Nei.
det är egentligen bara vi ska se om vi räcker, men kan gå till vi ska ta nästa gång för det är bara en uppsummering av ting vi har gjort tidigare. Det är bara att dra igenom en gång till. Men det vi ska göra istället då, det är att vi ska fullföra den ordlista. Och innebär för det kan gå till att visst det har sagt en del av det i sino för flera sessions så kanske också har det klart. För exempel att se att gyldighet relaterar sig till resultatposten. Okej, okay, vi ska ta det här. Visst du kan nog bladra upp på sida 57. Så ser du kan nederst där så står det uppdagelsesrisiko. Ser du det? Referensen där, det är ISA 200.13E. Och nu är jag så alltså E för Erik. Uppdagelsesrisiko, det är ISA 213E. Och visst du blar upp lite närmare så är sida till sida 58 ser du då överordnad revisionsstrategi mitt på sidan. Eller den vi kallar för DOR då, men ja, här står det OAS overall audit strategy. Där tar du ISA 300.8. På överordnad revisionsstrategi. Och så kom då den är det något? Att få lov till att det bara är ja. Ska vi se. Så är det påståendet överst på sid nästa sida 59. ISA 315A124. Den har vi haft många gånger, sant? Den är viktig att ha för sig och kunna. Mm? Påståendet överst på sida 59. Påståendet överst sida 59. Och så kan docker också längre ner på sidan rapport om beskrivelsen sista punkt där nu. Rapport om beskrivelsen och utformningen av kontroller. Där står det försvitt hänvis till i texten då. Men där kan du skriva ISA 402.8. Och så, hvis du kan blar om på nästa sida, sida 60, så ser du revisionsrisiko. Revisionsrisiko, lite ner på sidan där. Ser du den? Där kan du ta ISA 213C. Och så har vi då en räcke på nästa sida en del centrala begrepp. Hvis du ser då första punkten är nog risk eller det är lite nedpå så står det risiko för väsentlig felinformation. Det som är ett litet problem, det är att begreppet väsentlighet står inte i ordlista. Men det vill kanske gjort där nog för att ha en link till väsentlighet så vill det kanske bara ett streck under väsentlighet i den linja risiko för väsentlig felinformation och så en extra streck under väsentlig. Och så kunde du ha haft en hänvisning till ISA 322.
Skal vi se, ISA 322, ja. Altså 20,2. Der står nemlig vesentlig. Altså, det ikke noe problem med vesentlighet, for det en egen standard, så dere vet hvor dere slår opp likevel, sant? Så det jo slik sett ikke noe problem. Men så kommer da, altså, risiko for vesentlig feilinformasjon jo produktet av, altså, dere vant med det her, lik iboende risiko, gange kontrollrisiko, gange opptagelsesrisiko. Produktet av dem der to kalles for vesentlig feilinformasjon. Altså risikoen for at det feil i utgangspunktet før revisor kommer inn, det jo at det feil overhovedet, iboende, og at internkontrollen ikke oppdager det. Det kalles for vesentlig feil, risiko for vesentlig feilinformasjon. Og så står det videre at den har jo to komponenter, og så står det iboende risiko og kontrollrisiko. Og på begge dem, altså både på A og B, så jo henvisningen ISA 213N. 213N. N for Nils. Og hvis du ikke blar opp der, så er det jo redegjort for disse begrepene. På side 103, der står det redegjort inn meg greit for hva det her er for noe. Ja. Skulle det stå en definisjon for vesentlighet, eller? Jeg håper det. Vi skal se. 320. Punkt 2. Ja, det er egentlig ikke noe sånn god, sånn kraftfull definisjon av vesentlighet. Skal vi se. Vi hadde jo den også, altså vi hadde jo en, bare se hva jeg har her. Nei, jeg vil bare henvise til ISA 320 generelt, for at du kan si i punkt 9 så jo arbeidsvesentlighet definert da. Sant? Der står det i denne ISA betyr arbeidsvesentlighet sånn og sånn. Men selve vesentlighet jo definert i, sant? Det ingen presis kort definisjon, det står i punkt 2 så står det selv om rammeverket for finansiell forening kan drøfte vesentlighet på forskjellige måter, forklarer de vanligvis at. Så står det liksom hva vesentlighet forklart som. Ja. Så du har ikke noe mer presis definisjon av det. Ok. Så på samme side, på side 61, litt lenger ned, så står det der risikovurderingshandlinger. Og der kommer jo den ISA 315-5 inn da. Risikovurderingshandlinger, ISA 315-5 inn. Hvis du ser midt på side 61, risikovurderingshandlinger, der er den henvisningen, den siste jeg har satt opp der. Kan dere blage på side 62? Og så kan dere se om dere finner noe kjente og kjære begrep der. Side 62. Ja. Ja, ser du at de står i ordlista? Det jo kjekt da. Og da kan dere få bak substanshandlinger. Vi skal se litt på disse. Substanshandlinger. ISA 330 18, punkt 18. Vi nevnte jo akkurat på siste vi sa på forrige side, det var risikovurderingshandlinger, og nå er vi over på risikoreduseringshandlinger, for det å redusere risiko, det gjør vi gjennom test og kontroller og substanshandlinger. Og test og kontroller, dem står i samme ISA, punkt lenger frem, 8. Skal vi slå opp litt her da, kanskje?
Skal vi slå opp i Isaiah 3:30? Har vi gjort det, ja? Ja. Da gjør vi en gang til. Ja, vi skal bare nevne fort da. Ja, hvis dere slår på side 250 og 251, så ser dere der, altså, der er det beskrevet hva egentlig testa kontroller er, og hva substanshandlinger er. Ganske utførlig. Og legg merke til også at hvis dere da blar enda lenger bak, nå står det referanse til A-punkt på, i selve hovedpunktet da. Så at A-punkter er jo, altså standarden er jo lagt opp på en måte at selve kravet står som punkt uten bokstav, 1, 2, 3, 4. A-punkter, det er veiledning og utfyllende kommentarer. Det er veiledning og utfyllende forklaringer. Og hvis dere blar videre her nå, hvis dere går inn på punkt 8, så står det jo der nærmere henvisning til 20-25. A20-25, og blar dere på A20-25, så ser dere på side 255, så ser dere der en ganske enda mer forklaring av hva testa kontroller er for noe. Ser dere det? Og blar dere om på side, og det står enda mer om testa kontroller på side 256 og 57, og blar dere om til side 258, så ser dere enda mer utfyllende kommentarer og forklaringer knyttet til substanshandlinger. Ja? Ikke hvordan du måler, men vi hadde jo en referanse til iboende risiko nettopp på ISA 200.13N, der er den definert da. Nei, det er egentlig ikke det. Den er jo egentlig kun definert. Skal vi se. Ja, men iboende risiko, det går jo på utenfor foretaket, altså liksom risiko hva ting skjer kan. Akkurat. Ja, i kapittel 6, ja. Ja. I læreboka. Ja. Det er ganske teoretisk. Ja. Ja, det står litt om iboende risiko her. Jeg tror kanskje også når vi gjennomgikk den der noe risiko tidligere, jeg kan godt gå tilbake til den risiko her. Den her skal vi se om ikke jeg sa litt om overordnet iboende risiko i denne år, så tror jeg. Hva er risiko? Lyse, umiddelbart. Forretningsmessig risiko. Altså, ja. Iboende risiko. Revisor vurderer overordnet forhold som ledelsen, kompetanse og integritet. Det kommer litt på kompetanse, sant? Om ledelsen er utsatt for press. Altså, er det sånn at det på en måte misfornøyde aksjonærer eller noe sånt, eier eller noe annet press, på grunn av at det, la oss si, det er knalltøft i bransjen. Vi er redde for å kanskje gå konkurs eller legge frem et dårlig resultat, og så kan det påvirke på en måte en iboende risiko. Så det blir sånne forhold som det. Altså i bransjen eller rundt foretaket generelt. Og så tenker på, det er jo noen bransjer, la oss si, ja, også oljepris da. Altså er det for eksempel en oljeserviceorganisasjon som er utsatt for oljeprisfluktasjoner, så kan det et eksempel være på å påvirke iboende risiko. For det kan jo påvirke på en måte ønske om å manipulere og pynte på ting og sånne ting da. Men sånn i forhold til den oppgaven som vi gjør, det var jo stort sett kontrollrisikomomentet som tok. Ja. Iboende risiko. Nei. Altså, mange, jeg tror det står også, jeg har sagt en plass her, at ofte så sier man at det er så vanskelig på en måte å forholde seg til at man setter den lik 1. Altså på en måte man tar høyde for at den er høy, og så gjør man ikke så mye arbeid på det, for å få redusert den, for det er så vanskelig å redusere den. Jeg tror det er, jeg sier litt, her også har du iboende risiko ved utarbeidelse,
så är det viktigt. Och så står det också här nu, revisor måste särskilt se på komplicerade transaktioner. Eiendelen kan gå tapp, bli stjålet, uvanlige transaksjoner. Prosessen med å vurdere IR ofte så vanskelig å strukturere og dokumentere, at du kan for eksempel bruke en sjekkliste, hvor du får en liste, der har jo på en måte de store revisjonsselskapene egne lister, da. Slik at du på en måte sjekker følgende tilfelle I selskapet her nå, og så hvis du får mange avkryssninger, da, så vet du at IBAN-risiko høy. Dessuten kan det en sånn sjekkliste også være med på å bevisstgjøre det, hva som risiko her akkurat I år. Og så står det her nå, ofte så det så vanskelig at vurdere IK som høy, det vil si setter intern iboende risiko lik 1. Så slipper du på en måte dokumentere det, da bare si at den høy, så her må vi gå ut fra det. Og du vil også se, hvis du går tilbake på alle sånne risikoberegninger som vi har gjort, blant annet I den powerpointen her, så IR satt til 1 hele veien. Så... Ja, det akkurat det. Sant? Det på en måte, det tar mer tid for kanskje å få den ned I 0,9 enn å bare en mer arbeid du må gjøre for dem du setter den til 1 I stedet. Ja. I senere, altså på de to andre risikoene. Ja. Så det litt sånn det en litt vanskelig begrep egentlig. Sånn I praksis altså. Og det klart at det henger jo ihop med sånn strømninger I samfunnet og sånn hva som skjer og press på arbeidsplasser og sånne ting og kan også altså I oppgangstida og nedgangstida det klart at IBAN risiko sikkert høyere I Hellas for tiden enn I Norge for å si det sånn da. Yes, skal vi se. Selv om jeg glemte å legge ut da, den her, eller så nå jeg ferdig. Altså, nå jeg ferdig med O-lista, og dere skjønner jo da at det mye detaljert som står, altså det står detaljert, det står mye om substanshandlinger og arbeids- og test- og kontroller i ISA 330. Der står det mye om det, det der de er definert. Men som sagt så skal vi også på slutten av kurset, som jeg sa I Trondheim, kurset ikke ferdig før hele kurset ferdig, for at vi må nøste en del Vi må feste en del tråder sammen til slutt, så vi kan komme helt I mål. Så det vil være en del løse tråder som vi fester helt til slutt I kurset. Og et av dem blant annet gå litt nærmere gjennom, dra gjennom hele gode revisjonsskikk. Og noen av dem har vi vært inne på med detalj, og noen har vi ikke vært inne på I hele tatt. Og noen skal vi inn på, blant annet knyttet til revisjonsberetning, skal vi gå inn på I ISA 700, 705 og 706, ganske detaljert. Og der en eksempelsamling. Og vært inne med en del andre tidligere. Men selv om jeg ikke har lagt ut den der oppsummeringen, så jeg har lyst bare, som jeg sa når jeg tok den I Trondheim I går, også, så trenger dere ikke noen notere noe, for dette har dere notert før, men bare for å ta en liten sånn gjennomstrøring på siste 10 minutter. Da, av sentrale begrep skal jeg bare gå igjen fort en PowerPoint-prestasjon. Eller dra igjen så begrepet en gang til. Sånn at poenget jo at utgangspunktet for revisjonen, Det jo at ledelsen legger frem et årsregnskap og påstår at regnskapet korrekt. Og når de påstår det, så påstår de disse påstandene, sant? Som dere kjenner til, og her til vi har fått rett referanse. Dette jo de primære, og så, som lett å forstå. Og jeg mener at regnskapspåstandene ganske intuitive. Ja. Fordi at hvis du får et regnskap, plassert på bordet, her regnskapet, første du vil tenke, jeg må sjekke om det her sant, ikke ja? At det sant. Og hva innebærer at det sant? Jo, det du vil sjekke da, at det som der I resultatregnskapet gyldig, og at det som der I balansen eksisterer. Men sant, det første intuitive, og det andre, som også intuitivt, det liksom å lene seg tilbake. Ok, men alt som skulle ha vært med der med da? Alt kommet med som burde ha vært med? Og da må du på en måte, da kan du ikke søke regnskapet, da må du søke omgivelsene rundt, hos leverandører og hele verden egentlig. Kanskje det noen regninger ligger I Kuala Lumpur. Sant? Og for å dekke fullstendighet. Så det ganske naturlig å tenke sånn.
Og i forhold til manipulering, så er det også naturlig å tenke litt rundt periodisering og verdsettelse og sånne ting. Og så må du da putte på seg to andre, og så må du da begynne å planlegge det her. Og det du gjør da, er å starte med dor, sant? Og den inneholder dra, sant? Vesentlighet og risiko og angrepsvinkel som vært innom før, ja. Og angrepsvinkel, det er fordelingen av to der, da, sant? Dette her er angrepsvinkel. Den figuren. Når det gjelder visors forhold til internkontroll, så står det, altså som vi hadde nettopp, at for å bruke testa kontroller, så må kontrollrisikoen være vurdert som lav eller middels. Helst lav. Revisor har plikt til å i forhold til internkontroll. Han har tre plikter i forhold til internkontroll. Husker dere dem? Dere kan trøste med at det står i revisorloven paragraf 5.1. Der står de tre pliktene. Og nå begynner vi også å nærme oss det neste emne, nemlig revisors rammebetingelser. Det inneholder tre ting. Formuesforvaltning, altså at de har god sikring av eiendelene sine og alt det der. Det innebærer... Hva er de to andre da, før jeg da detaljer på det her? Formuesforvaltning, regnskapsføring, og det tredje er... Ser dere i paragraf 5 igjen? Siste setninga, hva står det der? Hvor står revisorslova hen? Revisorslova står aller fremst i revisorhåndbok. Forebygge og avdekke misligheter og feil, den tredje oppgava. Her har du den første, formueforvaltning. Den innbefatter det her, som jeg tar med her. Sikre fullstendighet av inntekter, at vi får inn penger for alt vi leverer. Sikre at vi kun betaler for ting som leverer selskapet. Og så har vi fysisk sikring og fysisk forsikring. Og god rapportering. Regnskapsføringa, den dekker du normalt gjennom årsregnskapet. Og så ser du at regnskapsføringa er ordentlig. Og så har du det siste da, er å forebygge og avdekke mislighet og feil. Og så har du da i tillegg rett til å basere revisjonen på internkontroll. Du kan altså bruke test og kontroller, og det du konsentrerer om da er, som vi har sagt før, disse signaturpunkter. Og så danner den interne revisjons... Den DOR, den overordnede revisjonsstrategien, danner da rammer for revisjonsplan på hvert enkelt område. Hvorav dere da slipper finans, likvid og driftsmiddelområdet tatt ut nå. De øvrige områdene har vi dekt. Men de tre der ble tatt ut i begynnelse med reduksjon av kurset fra 20 til 15 studiepoeng. Men hva er en revisjonsplan for noe da? Det står ikke i ordlista hva det er for noe. Men dere vet det, og det er opplisting av revisjonshandlinger. Basert på føringene som ligger i DOR. Sånn, en opplisting av revisjonshandlinger. Og da står det her, sentralbegrepet da, er jo kontrollretning som vi har hatt. Kredposter, primært for fullstendighet, og debetposter, primært for gyldighet eksistens. Og der ser du den to. Her står det bare fullstendighet, og her står det fullstendighet og eksistens, for det er litt forskjellig. Eller det er egentlig det samme, men det er forskjellig begrep da. Navn på den. Gyldighet eksistens. I balansen er det eksistens, i resultatregnskapet er det gyldighet. Ja. Ok. Står det kontoutdrag der? Ja, fra leverandører eller? Ja, dette, ja. Egentlig så tror jeg det her faktisk er en kontospesifikasjon. Du skjønner, i dagligtalen så brukes begrepet hovedbok fortsatt. Men lova bruker begrepet konto, ja, det kan være kontoutdrag da, for det er jo en listeverk over registreringen. Ja, ja. Så hovedbok vil være for eksempel hver leverandør gjelder, det du har? Ja, hovedbok er jo ikke, altså det er en spesifikasjon over alle transaksjoner som inngår på kontoen. Sant? Og det heter egentlig konto, egentlig så burde det her stått kontospesifikasjon, som er det nye navnet på hovedbok, men som er ikke nesten i bruk fortsatt, forløpig. Det er fortsatt hovedbok som brukes da. Men jeg burde nok ha rettet her til kontospesifikasjon egentlig. Men det kan også være kontoutdrag kunder, kontoutdrag leverandører.
Ja, den blir lagt ut. Men den er ganske lik den konsentrert variant av den introen dere har hatt før. Ja. Nei, som ligger helt på de første filene. Men så har jeg da vist det her nå med motpostkontroll, har vi også vært borti. Og så er det her nå, har jeg anvendt den oppskriften min for salgsinntekter, for kundefordringer, for innkjøp og leverandører. Dette har vi hatt før, og når alt det der er gjort, så foretar vi den konklusjonen. Og den formelle konklusjonen, det er jo revisjonsberetningen på to sider. I tillegg, så skal du også, i tillegg til revisjonsberetningen, så skal du også skrive under på selvangivelsen, næringsoppgave og kontrolloppstilling, og du skal eventuelt skrive et nummerert brev dersom det er påkrevet. Og det som danner rammer for det, det er jo god revisjonsskikk, som vi nå har begynt å sette nærmere på. Dette var metodikken. Nå er det ikke mer metodikk. Vi skal repetere gjennom eksamensoppgaven. Nå skal vi over på en ny bolk, med unntak av torsdag om en uke, så blir det gjesteforelesning, KPMG, fra 9 til 11. Og så skal dere få en oppgave, tenker jeg, i den midttimen, for da må jeg spandere lunsj på en KPMG, han Kjetil fra KPMG. Og så starter vi opp med revisorsrammebetingelser etter lunsj på torsdag om en uke. Og jeg rekker ikke å legge ut forelesningsnotatet før helga nå, men jeg håper at jeg får lagt ut i løpet av tirsdagen. For jeg skal ut på reise på mandagen. Noe sånn. Ja. Er det greit? Dessuten. Viktig. Før vi begynner med revisors rammebetingelser, og dere har problemer med å sove en kveld, så kan dere trekke fram revisorlova. Den står fremst i revisors håndbok. Les den som skjønnlitteratur fortløpende. Det er 15 sider. 15 sider. Og så, altså vi kommer til å gå ned i den i dybdedykk, gå inn på paragraf 1 og paragraf 7 og paragraf 5 og sånn. Men prøv også å lese den i sammenheng, 15 sider. Og hvis dere synes at dette er så spennende, så kan dere også ta forskriften, for den er bare på 5 sider. Ja, men jeg anbefaler faktisk å prøve å lese det som skjønnlitteratur sammenhengende. Det er en innmari god måte å komme inn i hele materien på. For at rammetingelsene, de er rett og slett i hovedsak, så er de dekt i lova. Okay.